Lengter du etter Hafjell, Trysil og Geilo, men har hverken tid eller råd til en langhelg på fjellet, så har du nå muligheten hjemme i stua. I det minste er det du får i spillet Family Ski til Nintendo Wii. Du inntar rollen som hobbyalpinist og starter uten å kunne noe som helst. Derfor må du gjennom et 20-tals leksjoner før du setter utfør. Og de her er nødvendige, for styremåten er nemlig uortodoks. Du bruker Wii-kontrollerne som skistaver, med munchakoen i venstre og Wii-kontrolleren i høyre hand. Du styrer retning ved å svinge kontrollerne parallelt til en side. Du luftstaker for å få fart, og du utfører triks i lufta ved å peive med kontrollerne. Når du bokstavlig talt får det her inn i fingrene, så føles det naturtro og veldig riktig. Og det er følsomt i forhold til de minste bevegelsene. Du kan også bruke balansematta du fikk hvis du kjøpte Wii Fit, men det er ikke like følsomt som å bruke styrespaken. Så hva gjør du i spillet? Du kan delta i små konkurranser, kjøre om kapp med noen andre eller konkurrere i slalom eller hopp. Men hoveddelen av spillet kalles freestyle, og her kjører du ned spillets 13 bakker, du snakker med folk du møter og prøver deg på spillet sine i alt 160 oppdrag. Litt sånn som Grand Theft Auto, altså, uten sammenligning for øvrig. Grafikken er ren og pen, sånn som vi er blitt vant til på Wii. Snøen er crisp, men ellers er det lite som ikke kunne ha blitt gjort på en PlayStation 2. Men poenget er at det er mer enn pent nok til sitt bruk, og det er det viktigste. Spillet kan være alt for søtt for spillere som trives best med Half-Life og Halo, men de her vil også la seg rive med hvis man fyrer i gang en multiplayer. Og da begynner man virkelig å snakke om et partyspill for hele familien. Gidder du å gjøre en innsats for å lære deg styremåten, så vil du leke deg ned bakken, og det er fartsfylt og gøy. Family Ski til Wii er derfor perfekt hvis du vil kose deg i alpinbakken, uten å bli kald og våt, og måtte betale hundrevis av kroner for heiskort og pils på afterski. Anbefales.